Fint å se dere da. Det er sommer og solskinn ute. Fint å se våre venner fra Misjonskirken også. Når vi har hjelte her, da går det bra. Og Alf Jonny har skrevet så fint i Lister i dag. Det var veldig bra motbør. På tirsdag var det jo helt at det går an å skrive så mye om Pride og reise opp. Så det, men vi har jo fått bønnesvar da, at det er i hvert fall to kommuner i Norge, det kommer jo til å ta opp på bønnemøtet her, som ikke vil heise Pride-flagget. Og det kommer av dere og at vi ber til Gud. Det er det som gjør det. Det er forskjellen. Og når Guds folk begynner å reise seg, tro at vi er forskjellen, det er det som er vanskelig mange ganger. Vi er den som skal gå fra hale til hode. Når menigheten er hale, så er det djevelen og verden som fungerer. Men når vi begynner å bli hode, da har vi salvelse og kraft til å være med og forandre tingene. Det er eksamen i dag, og de som går igjennom får fortsette etter sommerferien. Så det blir bra. Men Herre, nå takker vi deg for den hellige ånd er her. Og vi takker deg for åpenbaringens ånd er her. Takk for vi kan samles så fritt og få lov til å dele det vesentlige som er i livet. Det er nettopp ditt ord som er skapende, forløsende og forandrende. Halleluja. Gi åpne hjerter. Og at vi kan forstå det at du er den som fører oss videre. Amen. Jeg tror jeg skal begynne først med Jakob, dette med tro uten handling. Og så kommer jeg til å gå til dette skjemaet dere har fått og høre hvor mye dere har fått med dere der og spørre dere. Det er jo interessant. Men det er jo klart det at det som er utfordringen i våre liv, det er å handle. Og Martin Luther, han ville jo ikke ha med en del av Jakobs brev. Fordi at man blir rettferdiggjort av troen, men når troen kommer, så hører det med til handling. Så vi kan lese, dette er jo veldig viktig stoff for oss, fra Jakobs brev. Og det er i det andre kapitlet vi leser om dette fra vers 14. Og så kanskje jeg leser også fra The Message her. Men det å handle ut fra tro, hva er det? Det er daglig å ta korset sitt opp. Det er nettopp dette å dø fra sitt eget, for at Gud skal få fremme sitt liv og sin karakter i oss. Du vokser ikke i troen ved alt du hører, hvis du ikke handler. Og derfor kan de som har gått i en menighet i 40-50 år være småbabyer, og det merker vi enkelte ganger på menighetsmøter, hvor liksom ikke får det som man vil, så er det altså, man merker det er problemene som stilles i høyt opp, i stedet for Jesus er jo løsningen på alt. Så vi kan klare det. Tankelivet ditt er den største rikdommen du har. Er du klar over det? Men du må bestemme hva du vil ha i tankene dine, Guds ord. Da er det en kjemperikdom til skapelse. Men det er den største også vanskelighet om vi ikke lar Guds ord få tak i oss. Fornyelse har ikke med følelser å gjøre, venner. Men det hører følelser med. Men fornyelse har med å høre ordet, og så handler vi på det. Gud er ny hver dag, for han er. Han er ordet. Og vet du, du møter mennesker, og vi takker Gud for her. Vi har vært på mye herlige møter. Vi har hatt mye herlige møter her i det siste også. Men det forandrer oss ikke. Om vi ikke handler på det ordet som har blitt sagt til oss. Også det som Gud taler til oss i hverdagen, men i små tingene, å være lydig. Får du tak i det? Og det er jo en nøkkel i et lederskap. Hvis ikke lederne hører fra Gud og går, så blir vi bedømt fra hodet. Vi styrer ikke en menighet etter vårt hode,
men etter det han som gir direksjon gjennom den hellige ånd i oss. Det var en klar definisjon, og vi er satt til å forandre Farsund og Listerland. Det er derfor vi har, menighetene reiser seg, så mennesker skal bli frelst. Ikke det at jeg og du og jeg først og fremst skal være i fokus. Vi som har hørt Guds ord så mange år, vi skal vokse videre og ha med oss nye. Og det som kjennetegner en menighet som er i havsnød, den vinner ikke mennesker. Og de bør ikke vite det helt tatt. Vinner man? Ja, men vi driver aktiviteter, ja, det er bra. Men vinner vi ikke mennesker, så er vi i havsnød. Ja, for det er det vi er kalt til. Ja. Så, og derfor er kraften borte, fordi at det står dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere til å gå på møter. Nei, til å være vitner. Amen. Men da står det der i Jakob 2. Hva gagner det, mine søsken, om noen sier at han har tro, hvis han ikke har gjerninger, kan troen frelse ham? Hvis en bror eller en søster er naken og mangler mat for dagen, og en av dere sier til dem, gå i fred, varm dere opp og mett dere, men dere ikke gir dem det kroppen trenger, hvilken nytte blir det da? Slik er det også med troen. Hvis den ikke har gjerninger, er den død i seg selv. Noen vil si, du har tro, og jeg har gjerninger. Vis meg din tro uten dine gjerninger. Så vil jeg vise deg min tro ut fra mine gjerninger. Du tror at Gud er en. Du tror rett. Også demonene tror, eller som det står, djevelen tror, og skjelver. Men vil du ikke innse, du tankeløse menneske, at troen uten gjerninger er død? Ble ikke vår far Abraham rettferdiggjort av gjerninger da han offret sin sønn Isak på alteret? Ja, dette er en utfordring, vet du, for i hvert fall for Martin Luther. Ser du at troen virket sammen med gjerningene hans, og at troen ble gjort fullkommen ut fra gjerningene? Skriften ble oppfylt, som sier, Abraham trodde Gud, og det ble regnet ham til rettferdighet. Og han ble kalt Guds venn. Dere ser da at mennesket blir rettferdiggjort av gjerninger, ikke bare av tro. Ble ikke også skjøgen Rahab rettferdiggjort ved gjerninger? På samme måte, da hun tok imot budbærerne og sendte dem bort en annen vei. For som kroppen er død uten ånd, er troen død uten gjerninger. Når jeg leser her, så kommer det opp for meg det jeg skal i Galaterbrevet. Skal vi lese derfra. Det vi skal gjøre mye mer, tror jeg, for jeg må lese Guds ord og dele derfra. Legg vind på opplesning av skriften, og det har vi ikke gjort. Men vi skal begynne mer og mer med det å bli bibelske. Er dere med? Amen. For det er ikke noe så mer spennende å lese Guds ord, for det er Gud. Galaterbrevet 3. Skal vi høre her. Bare kom opp for meg når jeg leste dette fra inne på skalaen her. Radaren kaller jeg det indre menneske. Dere uforstandige galatere, hvem forhekset dere slik? At dere ikke lenger skulle lyde sannheten, dere som hos dere selv har fått Jesus Kristus malt for øynene som korsfestet. Bare dette vil jeg vite av dere. Var det ved lovgjerninger dere fikk ånden, eller var ved å høre troen forkynt? Er dere så store dårer? Etter å ha begynt i ånden vil dere nå fullføre kjøttet. Hvis dere har erfart så mye forgjeves, hvis da dere virkelig var forgjeves. Han som gir dere ånden, virker kraftige gjerninger blant dere. Gjør han det ved lovgjerninger, eller ved at dere hører troen? Interessant ord. Hører troen. Slik var det med Abraham. Han trodde Gud, og det ble regnet ham til rettferdighet. Derfor skal dere vite at bare de som er av tro, er Abrahams barn. Da skriften forutså at det er av tro Gud rettferdiggjør folkeslagene, forkynte den evangeliet for Abraham på forhånd. I deg skal alle folkeslag bli velsignet. Så blir da de som er av tro velsignet sammen med den troende Abraham. Halleluja!
Ja, dette var jo en helt motsatt forkynnelse. Var det det? Nei, det var det ikke. Saken er at alt som er guddommelig liv i, guddommelig tro, ja, når vi tar imot av nåde det som er den største gaven vi får, det første er jo å bli født på ny, ikke sant? Og så blir vi gjort rettferdig. Det er en gave. Og alle vi som her, som er født på ny, er like mye rettferdiggjort. Er vi det? Hvordan ser Gud på deg og meg da? Jo, han ser at Kristus bor ved troen i våre hjerter. Er han fullkommen? Er han fullkommen rettferdig? Hvor mye har du jobbet for å bli rettferdig? Nei, du har ikke gjort noe. Har noen fortjent i det hele tatt? Nei, ikke noe. Så det er av nåde ved tro jeg blir rettferdiggjort. For det er Kristus som er min rettferdighet. Og gjennom hele livet er det fundamentet. At jeg er ren rettferdig. Kan det komme synd inn i livet vårt? Ja. Kan vi gjøre synd? Ja. Men da er Den hellige ånd der med en gang for å fortelle oss at vi bekjenner våre synder. Hva er han da? Trofast og rettferdig og forlater oss syndene. 1. Johannes 1:9. Dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast. Problemet med Guds menighet mange ganger, vi tar ikke tak i ugresset i vår aker. For mange ganger så blir vi urettferdig behandlet, og så lar vi djevelen få okkupere sinnet vårt, og lar det styre oss, så det kan vokse opp bitterrot. Hvor mange i en menighet har ikke opplevd det? At de kan ha blitt urettferdig behandlet, men så klarer de ikke å handle det ved å bruke Jesu blod og Guds ord og bli renset ved å leve i kjærlighet. Det hjelper ikke hvor rettferdig du og jeg er, for vi har jo det, men hvor mye du blir kastet til side, eller hva det måtte være, hvis du begynner å gå til motangrep mange ganger, du har tapt. Og jeg har nevnt det her noen ganger. Det var tider i Arendal. Jeg plantet jo Sørlandskirken, og det var skikkelig fart i sakene på alle områder. Han ble beskyldt for alt, sånn indirekte for mord også. Det er ikke noe koselig. Og i hvert fall ikke for familien. Nei, for det kom jo folk hele tiden der som ikke jeg kjente til. Det var mye. Men det som enkelte ganger da, det vanskeligheten hva verden sier, det kan jo ta litt det. Men innen menigheten, og jeg husker det at jeg var bestemt meg, det der tar jeg et oppgjør med, ikke sant? Så skrev jeg et brev da først. Men jeg lot det ligge til dagen etterpå, ja. Og når jeg leste det, så jeg jo at det der var litt for ego og litt for mye radikalt, ikke sant? Så jeg skrev et nytt og et mildere brev, ja. Men jeg lot det ligge en dag til, og det var jo klokt også, egentlig. For når jeg skulle begynne å skrive det tredje brevet, så kommer Herren og sier, ja, skal jeg få ta med av den saken. Nøkkelen er, i det livet vi er, hva vi blir møtt i livet av, hvis vi vil leve med Gud, så kan vi få lov til å legge ting over på ham. Det er ting vi trenger å møte mennesker med, har vi gjort galt på dem, og be om tilgivelse, og greit å få snakke sammen, absolutt. Men det er ting også jeg selv må passe på at jeg kan få lov til å legge saken over på Herren. Er ikke det viktig? Saken er mennesker som blir opptatt med visse ting i Guds rike. Vi må være opptatt med å bygge menighet og vinne mennesker. Ellers så går vi feil. Ja. Og man merker fort det, som hyrde, og du er kalt til hyrde, og du kaller ligger der, så merker man at mennesker kan være midt i menigheten på feil spor. Ja. Og nøkkelen er det jo fint å høre alle som kommer og forkynner, og du tar input av det, men hører man ikke den tonen som er i menigheten, så blir du ikke en del til å gi, for du må legge ned livet ditt og satse på det som er det viktigste. Jeg kan ikke ha menigheten som en hobby som passer meg. Går ikke det? Men tro da virksom i gjerning som Jakob tar, hvis det ikke da handler når jeg har blitt rettferdiggjort, handler ut fra det, så er det en død tro som bor i meg. Det er akkurat som det, vi hører mye om evangelisering,
Og de sier, ja, det er veldig bra. Begynn å ta med deg en liten og gå ut. Begynn å teste i hverdagen. Begynn å gå ut. Gud vil gi deg anledninger. Men det har ikke skjedd noe med deg. Så på den siden av troen er du helt død. Ikke sant? Ja. Men begynner du å handle på det? Bare ta et eksempel. Jeg begynte å handle i tro på en ting som jeg aldri hadde hørt om før heller. Og jeg husker veldig godt jeg står utenfor kontordøra mi, og så kommer det en ny ung evangelist på Lillehammer som sier, når jeg skal på vei til tannlegen, jeg har nevnt det her før, så sier jeg, jeg skal til tannlegen, så sier den unge evangelisten, skal du til tannlegen? Hvorfor skal du dit da? Kan ikke Jesus være tannlegen din? Har aldri tenkt på det før. Kan han være tannlegen vår? Skjønner du, troen gjelder på alle plan. Jeg gikk til tannlegen, og det var ikke noe galt. Men da ga jeg Gud tro. Altså, inn der. Så jeg gikk ikke til tannlegen på mange år. Men så på en eller annen måte så var det noen som kanskje hjemme som sa, kan du ikke gå og sjekke da? Jo, jeg gikk og sjekket det, jeg hadde ikke hull. Men da gikk garden ned med at han begynte å gå til tannlegen. Tenk om jeg bare holdt troen oppe, hvor mange 10.000 hadde jeg ikke spart? Hør her. Det er sant. Altså troen, den levende troen altså. Ja. Vet du, vi gjør det bare til en viss ramme. Har du tro for at mennesker skal bli frelst, eksempel ved bøker, så begynner du å handle på det. Men har du ikke tro, så gjør du ingenting med det. Nå skal dere høre det når det gjelder dette med å vinne mennesker. Når jeg var i Egypt nå, så møtte jeg en av de som arbeidet på hotellet der, en mann som snakket bra engelsk, og han sa, jeg jobbet i hotellbransjen i 20-30 år. Så vet du hva han sier til meg? Du er den første som er fra Europa, da mente han helt sikkert, det er jo bare europæere som jo ofte kommer til disse stedene, som har snakket til meg om Jesus. Da fikk jeg vondt. Men jeg vet litt om det, vår anonymitet, for vi er blitt oppdratt til nettopp at det skal være bare innen fire vegger, og troen er ikke levende for oss. Men har vi en levende tro på menneskers frelse, så begynner vi å bli glad i dem. Skjønner du, når jeg er på ferie, så spiser jeg mat og sover og klemmer kona. Ikke si det til noen. Ja. Men jeg vinner mennesker også. For det er naturlig. Han bor jo i meg. Amen. Og jeg har med meg stoff også som gjør det som jeg tar med, så jeg kan få lov til å formidle. Så jeg sendte meg, jeg har en bror og venn nå, han heter Sverres, sognepresten hos dere. Nå er han i Spania og ferierer, så bra. Han ser seg ikke selv som en evangelist, men nå driver vi skal trimme. Men jeg hadde noen spanske traktater igjen og sendte med han. Nå, du vinner en nå på denne turen. Gjør han det hvis han har tro? Ja, han gjør det, hvis han kobler på troen der. Du bør ikke anstrenge deg, men du er i hverdagen og møter mennesker. Du møter mennesker. Og den troen som økte i mitt liv når jeg begynte å handle på å vitne, så kom jeg til et punkt hvor Gud ikke var fornøyd med meg. Han ville øke troen min, og så sier han, Kjell, du må begynne å be med mennesker til frelse der de er. Blank disken i flyet og hvor de er. For de får kanskje ikke en annen sjanse. Nei. Og da ble det en helt ny tid for meg, og Gud berørte hjertet mitt på nytt. Så jeg fikk en enda større frimodighet. For jeg har ikke frimodighet. Ikke du heller. Kristus i oss. Ser du den armen her? Fantastisk. Har du sett så flott armen noen gang? Åh, hva? Men den kan bli sterkere. Kan det? Ja, vi har trenet den, men den kan bli svakere også, og ikke gjøre noe. Kast ikke bort din frimodighet. Hvordan gjør du det? Bruker du ikke, for den er stor lønn. Ved troen. Troen. Så det at Gud må berøre hjertene våre, og så vi lever et naturlig troens liv. Ja. Det at mennesker blir frelst er helt naturlig, og at det blir helbredet. Amen. Det er jo helt, det hører med til oss. Hvor mange av dere har hender? Ja, tenk på det, så mye flotte hender. Vet du hva? Vet du hva han sier? Disse tegn skal følge dem som tror, ja. Amen. Som tror. Hva skal han gjøre da? Han skal legge hendene på de syke. Hvem er det som helbreder da? Du? Det er Jesus.
Vi får jo besøk av en kvinne som har begynt å gå stegene i tro. Ikke sant, Amy? Ikke sant? Og derfor er det en trosstyrke over henne og et hjerte til å be for syke. Og hun kommer da for å hjelpe oss i Kristi kropp. Vi har ikke øynene festet på Amy, men vi ber og forbereder det neste weekend for at Gud skal få røre mennesker, og at vi kan lære, og jeg, for å komme videre. Amen. Skjønner, livet blir så spennende, og du opplever så mye eventyr hvis du vil begynne å la den hellige ånd, som er en troens ånd. For nøkkelen til troslivet er fellesskap med Gud. Har du et svagt fellesskap med Gud, et andagsliv, hold med andagslivet, men mange ganger da så holder du deg akkurat der. Men begynner du å lytte til den hellige ånd og gå med Gud i hverdagen, så sender han ting og mennesker i din vei, og du opplever, wow, så viktig. Halleluja. Når Gud ser på deg, vet du hva han ser? Muligheter. Når Faderen, Sønnen og den hellige ånd taler om deg, så taler det om muligheter. Men når han ser Kristi kropp generelt, busy. Pastorer, prester. Det var en, jeg nevnte det vel i går, det er slik at jeg leste en statistikk, det er en del år tilbake, som ble gjort når det gjelder prester og pastorer og ledere, hvor lang tid de brukte i bønn og samvær med Gud, så var det bare noen minutter. Det går jo ikke an. Og tenk på alt det jeg får av massiv kontakt med å se og høre. Så derfor trenger jeg, det viktigste i mitt liv, det er at jeg kan bare være sammen med han, og kjenne hans nærvær hver dag, ellers er det dårlig med meg. Og så når jeg ber, så vet jeg at han svarer, han jobber på mennesker. Ja. Troen setter den hellige ånd i gang. Tenk på tros- og bønnelivet ditt blir helt annerledes hvis du begynner å tro. Tro Guds løfter. Du vil være takknemlig, og du er her fordi du har tro. Og det, vet du, de mest besøkte møtene vil være bønnemøtene og lovsangen, fordi at der er menigheten samlet, og det er naturlig å få forbønn. Og bønnesvar. Amen. For det er jo Jesus som sier det. Så enkelt. Vær den som ber, får kanskje. Jo, men det er der vi opererer. Ja, nå har vi jo bedt, så får vi nå se hva det blir til. Men det er ikke tro. Nei, tro, nå har vi bedt, Herre, vi takker deg. Og han har kommet til meg flere ganger og sagt, Kjell, nå, du ber, men nå må du begynne å tro og takke for at jeg handler på det du ber om. Ja. Amen. Og de som har gått og hørt lenge, han forlanger jo mer av oss. Det er jo klart, jeg kan ikke forlange så mye av en toåring eller en ettåring som har blitt frelst, eller et halvt år, de trenger bare hjelp. Men har du blitt 15 år, og enda ikke kan spise selv, da er det noe galt med deg. Ja, at du ikke kan lære deg av Guds ord selv. Amen. Tenk du, for da kommer du også på samværende oppladet. Du kommer ikke for å kritisere og si, hva preker han om i dag? Vet du hva det er? Synd. De menneskene lever i synd. Ja, for de lever i ukjærlighet i stedet for å være med og bære. Amen. Det er jo klart det. Ukjærlighet er alltid synd. Mange ganger du kan bli litt for ivrig, ikke sant? Så kjenner en hellig ånd og sier, nå må du be om tilgivelse. Eller det er bare små ting. Det er ikke så mange ganger, jeg har jo en veldig god kone, og vi er enige. Men det kan kanskje være enkelte ganger at jeg kan skyte til litt. Og så kjenner jeg, Kjell, det der, det var litt av den gamle Adamsen altså. Ja, og så kommer han, be om tilgivelse nå. Ny, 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 ny. Kjenner du han? Ja, kjenner du han? Men da, å be om tilgivelse, jeg mente det jeg sa, men jeg sa det litt galt. En gal ånd. Det er derfor at Guds kjærlighets ånd må gripe oss, venner, som mennesker vil komme og være sammen med oss. De vil ringe til deg, komme til deg, for å få forbønn og hjelp. Amen. Fordi du kjenner det, du kan styrke dem, og du kan hjelpe dem. Men troen, den handler på alle forskjellige plan i livet. Kan du jo tenke deg, når du går opp for deg, hva åpenbaringen av Guds menighet er, og det kommer jeg nok til å fortsette. Enkelte ganger, og ganske ofte, så merker du det at Guds ord blir levende for oss, ikke sant? Det er jo så viktig, nydelig, og du griper det.
Men hos meg så kommer det enkelte ganger, da er det viktige ting. Kommer Den hellige ånd og underviser meg, det er på et helt annet plan. Og når jeg var i Egypt nå, så kom Den hellige ånd igjen og underviste meg. Og det gjaldt menighet. Og det skal jeg, må jeg bare komme tilbake igjen til på ny, etter sommerferien. For det er så bra, så sterkt og så kraftig at det skyter sputninger opp. Fordi Guds hjerte er å bygge oss sammen og også se helheten i Kristi kropp. Det er nydelig. Men du har tro, men fra det nivå du er nå, så må du begynne å gripe tak i og ville videre. Og jobbe med stoffet. Hvis du ikke jobber med stoffet du får her, så er du den samme. Du har ikke fornyet sinnet ditt i mulig noen ting. Og derfor der, vi har litt, skal vi gå til denne her, for dette er helt grunnleggende stoff som du skal undervise andre til. Husk på, når det kommer 7-8 stykker i ditt hjem, som det er bønnering, for det kommer tider hvor hjemmene må åpnes mer. Menighetene er der, men det kan med lokale, men det kan være tider ikke det skjer også. Det kan komme vanskelige tider. Men det, du er i den posisjonen at du kjærlighet kan undervise andre. Det som mange forkynnere gjør galt i, det er å binde folk til seg selv. Og derfor går det galt. Vi må binde folk til Jesus. Og vi må binde menigheten til Jesus. Og Jesus kjenner ingen kirkesamfunn. Nei. Han kjenner ikke folk i misjonssambandet, eller lutheraner, eller katolikker, eller pinsevenner. Det kjenner han ikke i det hele tatt. Det er helt fremmed for han. Men han kjenner Guds barn. Han er veldig glad i barna sine. Akkurat som jeg er veldig glad i barna mine og barnebarna mine. Men han er jo så mye mer. Halleluja. Så Guds kjærlighet og åpenbaringens ånd hviler iblant oss. Tenk å få være i en menighet som jeg fikk lov til å vokse opp i Lillehammer, hvor Guds nærvær var. Og det var ikke så veldig mye av troens ord, men det var troen på ordet. Som jeg fikk inn, altså. Og troen på bønnemøter og bønnesvar. For det var liv. Ja. Jeg var døpt og konfirmert og viet i Den norske kirke og gikk der enkelte ganger, men fant aldri fram. Hvorfor? Den hellige ånd var ikke til stede. Nei. Det finnes en vekkelsespredikant, venner. Den hellige ånd. Han er i deg. Men han må forlate å få virke i deg ved tro. Halleluja. Slipp den løs på kassadama. Vi bare spør, tror du litt på Jesus? Da har du gjort det. Men det er en treningssak. Amen. Men fordi du begynner å tro det skal skje noe, og noen få av, hvis du møter 100, så kan du møte 1 eller 2, som kanskje blir litt sure og sinte. Men de andre 98 da, så ber du med frelse til de 50. Det er sterkt det, oss gjorde hun. Ja, det er naturlig som vi ligger an i dag. Amen. Halleluja. Og derfor er, når Gud begynte å jobbe med meg på dette temaet for mange, mange år tilbake, så var det spørsmålet som jeg har på nummer 1 her. Hvordan får man tro? Det er jo veldig viktig da. Ja. Så jeg begynte å spørre meg, hvordan får man tro? Og da har vi jo Rombrevet 10:17. Hva var det? Hvordan får man tro? Og så gjorde hun. Ja. Men det du hører må være basert på noe. Det må være basert på Guds ord. Altså, be for oss som forkynnere og ledere. Vi må forkynne Guds ord. Ja. For Guds ord er Gud. Ikke sant? Og begynner du, og da nummer 2, å få tro, og meditere på Guds ord, lese Guds ord, så begynner du å tenke som Gud. Ja. Så begynner du å tale som Gud, og så begynner du å handle som Gud. Derfor trenger vi ikke bare å lese Guds ord, men å meditere på Guds ord. Amen. Ja. Og derfor er det i salme 1 som begynner med salig. Og det er jo klart det er den som mediterer på Guds ord dag og natt. Ja. Han skal være like tre som er plantet ved rinnende bekker. Og så er det et løfte med det. Det er herlighetsteologi det. Alt det vi gjør skal lykkes for oss. Hør her. Ønsker ikke du at barna dine skal lykkes?
Det er det vi ber om. Det er det vi gir vår hjerte. Hvor mye mer er han da? At hans menighet og at du og vi skal lykkes. Men vi må inn i hans plan. Ikke hva jeg mener. Jeg snakket med en prest i dag om nettopp dette. Det er ikke hva jeg mener. Hva sier Guds ord? Ja. Hva? Guds ord er satt å justere meg. Ikke jeg skal justere Guds ord etter tidsånden. Da går vi jo helt vill. Og det er det vi gjør. Vi har et frafall i vår tid. Hør her, venner. Når jeg tar den mørke siden, det er nemlig, vi er i Sodoma og Gomorra på ny. Og det er, det er en sånn oversvømmelse av demonisk makt i vår samfunn. Og hvis ikke du lever nær Gud, så forstår du det ikke. Men du vil forstå det når du står midt oppi det. Men det har begynt. Men det er en mulighet. Og det er at Kristi kropp reiser seg. Og at vi bøyer våre knær og ber i sammen. Og tar på oss ansvaret for det alt det gale som er gjort. Amen. For det er vi som har ansvaret i det. Men troen kommer av forkynnelsen nummer én. Og nummer to, som jeg sa, meditere på Guds ord. Enkelte ganger så kan du være i flere uker bare i ett løfte. Og det er så viktig, det kan gå herifra og ned. Jeg skal fortelle dere om et ord som har betydd utrolig mye for meg. At jeg står her i dag. Det er Jesajas 41:10. Jeg har også nevnt det innpå, fordi at jeg besvimte på et fly over fra Norge til Amerika. Og det blir mye med det. Men det som var da, at jeg som liker å fly, jeg begynte å bli redd for å fly. Ja, jeg slapp frykt inn i livet mitt. Ja. Og det er jo klart det at... Så jeg ba om forbønn til vennene mine og sa bare at jeg skulle fra Kjevik til Gardermoen, var det på den tiden der, det er såpass langt tilbake. Kan du tenke deg? Det er jo noe så dumt at jeg var redd for det. Og så begynte de å vil dra meg rundt omkring i Europa igjen, disse vennene mine. For det hadde stoppet alt som har med misjon, som senere ble aktuelt når det gjelder Reach a Nation. Men hva var det som skjedde? Når Jesajas 41:10, hva står det der? Frykt ikke, for jeg er med deg. Se deg ikke engstelig omkring, for jeg er din. Jeg styrker deg. Jeg hjelper deg. Jeg holder deg oppe ved min rettferds høyre hånd. Amen. Ok, det ordet ble gitt meg. Så begynte jeg å meditere, spise piller. Halleluja, ved storspiser av piller. Morgen og middag og kveld, frykt ikke. Jeg var ute og fløy, men det var det samme. Noe av den frykten hadde tatt meg. Amen. Men etter hvert så begynte det. Mindre frykt. Halleluja. Mer tro. Halleluja. Og en dag var det helt borte. Da hadde trosbildet tatt over. Halleluja. Amen. Ja. Men hadde jeg ikke gjort det? Gud kunne jo ha løst meg ved at når jeg ba selv og vennene ba for meg. Jeg hadde jo vært forkynner en hel del år. Men han ville lære meg at jeg begynte å tro på Guds løfter. Og når det gjelder sykdom også og andre ting, mate seg med Guds ord. Halleluja. Lære Guds ord utenat. Det gjorde en som nyfrelst. Jeg husker jeg hadde en kladdebok, og jeg begynte, ord som ble levende for meg, begynte jeg også å skrive ned. Det ble jo helt kladdebok. Og vet du det, når det brant, vet du, i meg, det var ikke så mye tematikk når jeg da begynte å vitne, men det var brann, og så kom det opp fra kasterollen, alle disse ordene, vet du, og ordene er levende. Halleluja. Så det gjorde jo virkelig fart i seg. Amen. Sånn blir det med deg også. Amen. Tenk på at vi har Guds ord. Det er det mest dyrebare som har gitt oss. Det er Bibelen. Ja, og Guds folk, det går den veien der. Og forkynnerne den veien der. Vi godtar ting som Gud aldri har godtatt. Men vi vil reise oss i denne tid og stå sammen. Løfte sverdet, Guds ord, som er Gud. Og hedre ham og ære ham for det han har gitt. Det er godt for deg og meg. Og vår nasjon. Amen. Ja, amen. Og den tredje tingen, det er flere ting til hvordan du får tro. Men den tredje ting er å være sammen med Hellig Ånd, for det er troen sånn. Derfor skriver jeg på slutten her, mor til troen er fellesskap med Gud.
Der finner du mor og fellesskapsforholdet. Nøkkelen. Og så går vi videre. Oi, tiden går, vet du. Jeg kommer ikke til slutte før tid, da. Hva mener Paulus når han sier det er troens ord, det vi forkynner? Hva er forkynnelsen av troens ord? Ja, det var stille her. Silent in the cold. Nei, altså, vi er i nummer to. Ja, men du kan lese. Ja, altså forkynnelsen i menigheter må ha troens ord. Og forkynnelsen av troens ord. Skjønner du, dere skal begynne å gå gjennom disse tingene hjemme og begynne å spørre deg. Forkynnelsen av troens ord. Jesus har seiret fundamentalt på alle områder over synd, sykdom, død, fattigdom. Det er troens ord. Så vet du ikke, gå og snakk med forkynneren din hvis han snakker mye humanistisk. Men troens ord er forkynnelsen om en total seier på Golgata kors. All tro går tilbake til åpenbaring av Jesus seier på Golgata. Jesus er tro. Jeg har ikke med anstrengelse å gjøre. Kristelig har ikke noe med å ta seg sammen, og det er ikke noe med å prøve å forbedre seg. Men det har med Kristus i oss. Det har med at det begynner med at vi faller sammen. At Jesus får gjøre sitt verk. Er ikke det sterkt? Om det er vi som har grå hår, så kan han bruke oss mer på en måned enn han har gjort på 10 år. For troen begynner å livne til, og vi handler på det. Og vi løser ut Guds kraft. Amen. Halleluja. Og det ser jeg gang på gang, nesten hver dag, hvordan Gud løser ut Guds kraft når jeg handler på tingene. Når du vitner, eller det andre ting. Amen. Og derfor kommer vi inn på nummer tre. Hvordan fungerer troens lov? Det er jo veldig viktig. Rombrevet 3, 27. Altså, saken er jo ganske enkelt den at dere vil jo merke når jeg tar og slipper ned den. Det er tyngdekraften, ikke sant? Det er en fysisk lov. Og vi er omgitt av lover i hele vårt samfunn. Ikke sant? Men når det gjelder troens lov, så fungerer den akkurat like. Som på en nøyaktig lik måte. Og du finner i Det nye testamentet at de fleste ble helbredet ved troen, guddommelig tro, men det var ved troens lov. Eksempel kvinnen i Markus 5, husker dere henne, som har hatt blodsått i så mange år, prøvd alt hos legene, ikke blitt bedre, sikkert deprimert og gitt opp. Men så skjedde det noe. Hun hørte og fikk tro. Og vet du hva han sa til seg selv? Han begynte å tenke helt nytt i tankeboksen. Nå skal jeg prøve legen en gang til, men jeg har ikke penger, og jeg kan jo ikke gå dit mer. Det er nesten bedre at jeg dør og tar mitt eget liv. Tror du hun kunne ha sånne tanker? I hvert fall her i Norge er det mange som har sånne tanker. Men så fikk hun høre om Jesus, og da skrudde hun på. Halleluja, fikk et nytt tankemønster og begynte å tenke, han er den som forandrer min situasjon. Halleluja, og en dag var han i nærheten. Da handlet hun på den troen hun hadde. Amen. Og hva skjedde? Det forløste ut Guds kraft til helbredelse. Eller blinde Bartimeus, gå gjennom Nytestamentet. Begynn å notere deg. Halleluja, du vil finne at Guds ord er så spennende og virksomt. Og så er det den utfordringen at vi må begynne å handle selv. Amen. Noen har inntatt en stilling, ikke sant? At Jesus er min tannlege, og så sier han, han er min lege. Og når andre går til tannlegen, så sier han, ja, bare velsign det, men min tannlege er Jesus. Og folk kan jo le av deg. Men enda mer, Jesus er min helbreder. Og noen har satt begge trosbena der, og opplever det, og lever i det. Men så er det andre sider da, som du må innta posisjon på for å komme videre. Det er akkurat som jeg møter
forkynnere som sier det. Jeg er bibellærer. Veldig bra, for det er mye kaldt. Men det gjør jo ikke noe om man går litt videre og blir frimodig og vinner mennesker. Da har man bundet seg til det. Ja. Og du ser jo det når et forkynnerkollega eller et prestekollega, så er det veldig like. Og det var jo et år, det var vel i 81, Gud sendte meg rundt jorda to ganger. Jeg hadde jo kontakt med mye av Kristi kropp, men jeg måtte få ut mer av det som var av religiøse ting her, så jeg kunne se Gud vil større ting. Amen. Og derfor er vi her, for å hjelpe hverandre, om jeg er 85 eller 15, til å bli hungrig etter Guds ord, og begynne å handle på det stedet du er i tro. Amen. For du var det. Begynn. Og gjennom dette, litt etter litt, øker troen på forskjellige plan i livet. Halleluja! Amen. Troens lov. Fantastisk. Høre, tro, handle, Gud gjør det. Slå den av. Det er troens lov. Og det skal dere undervise overalt. Det trengs en ny gradering av undervisning, av forkynnelse av tro, som er budskapet. Golgata-seieren er fullkommen. Jeg har seiret for at dere skal seire, for seiersherren, jeg bor i deg. Og der du sier du er svak, la meg få komme inn og røre ved din svakhet, så du blir styrket ved troen på meg. Ha tro på din familie. Ha tro at du ber, så svarer jeg deg. Løft opp mitt navn. Jeg har så mye mer, så når du kommer i bevegelse av min ånd, av min kraft og min herlighet, og folk blir dratt til meg, sier Herren. Og jeg for all ære, jeg har så mye mer at dere skal innta. Amen. Det var avslutningen av Bibelskolen denne vårsemeriet. Så begynner vi, om ikke han har kommet igjen, til høsten i august. Amen. Amen. Men ta med deg dette. Er du klok? Skjønner du? Dette må jobbes med. Jeg jobber med det selv. Og dere må jobbe med det for at du skal vokse og bli glad i Guds ord. Det er der det ligger. Amen. Gratulerer med dagen. Amen. Takk skal dere ha.